Design handler om å engasjere seg med brukerne av et produkt som en stol eller en tjeneste som et sykehus. Hit til Kysthospitalet i Stavern kommer pasienter som trenger rehabilitering etter alvorlig sykdom og skader. I 2009 fikk Kysthospitalet midler fra Norsk Designråd for å gjennomføre et prosjekt om designdrevet innovasjon. Lavrans Løvli er industridesigner og med i teamet som gjennomførte prosjektet på sykehuset. I sin essens så leveres gode helsetjenester i møte mellom helsepersonell og pasient, og det er et samarbeid hvis man skal få et godt resultat. Å designe et godt produkt eller en god tjeneste handler om å ta brukerne med på råd, lytte, observere og samtale. For oss har det vært veldig givende det å ha med en designer som en del av det tverrfaglige teamet i spesialisert rehabilitering. Det har vært helt nødvendig for å sikre den brukerorienterte fokusen fra starten. Så vi har nok fått et sett med nye metoder og verktøy for å faktisk jobbe mer med brukerne i våre forbedringsprosjekter og utvikling av tjenestene. Siri Bakken var på rehabilitering etter kreftbehandling da hun ble trukket inn i designprosjektet. Å få den brukermedvirkningen at pasienten kan være med å behandle seg selv på en måte. Det er jo etter mange måneder med cellegiftbehandling med sykdom, så kjenner du din egen kropp veldig godt, du kjenner din egen sykdom veldig godt, og du vet hvor skoen trykker. Siri og de andre pasientene ønsket å få slippe gruppeterapi. Løsningen ble en naturløype med spørsmål til ettertanke underveis. Et enkelt tiltak med stor suksess. Følelsen av å bli overlatt til seg selv når man kommer ut av sykehuset. Ja, du føler deg ensom da når legen sier at du er frisk, og du føler deg alt annet enn. Tidligere var det mye snacks og kaker å få på Kysthospitalet. Men det viste seg at pasientene heller ville ha hjemmelaget mat, frukt og grønnsaker. I dag serverer vi torsk og kålslov og spinatsuppe. Kokken Britt ser hvor viktig den gode maten er i hverdagen. Ja, mat ble veldig fokusert på. Så nå serverer vi grønnsaker og bønner og spirer til lunsj av alle slag. Og likedan så har vi veldig mye hjemmelaget supper for å få litt sunnhet der. Og så er vi veldig fokusert på at vi prøver å tilfredsstille alle de som ønsker seg noe annet enn det vi har til middag. For å få til gode tjenester så er det jo viktig at samspillet mellom oss som leverer helsetjenestene og de som bruker de, at det er godt. Og det å på en måte få innsikt i den pasientopplevelsen tror jeg er gull verdt for å kunne vite at vi møter de behovene de faktisk har.